Duvar vinden. Jag är en båt utan vind. Du var vinden. Var det en leje skulde? Vem spör det leje när den har slik vind? Elvane mötes fra hver sitt fjell. Grip hverandre i hendene, blandar sin sång og sitt blod. Held fram enige, sterkare. Snå var ikke så lett i steinene. Torskudd skal ingen vassa oss nå. Det er den drømmen vi bær på, at noe vidunderlig skal skje. At det må skje. At tid skal åpne seg. At hjertet skal åpne seg. At dører skal åpne seg. At berget skal åpne seg. At kjelder skal springe. At drømmen skal åpne seg. At med morgenstund skal glide inn på en våg vi ikke har visst om. Katten. Katten sitter i tunet når du kjem. Snakk litt med katten. Det er han som er varast i garen.